Står her med Notodden sin trener Kenneth Okken. De gikk opp i Laingi 0-1, men det ble til slutt tungt. Kan du fortelle litt om kampen? Ja, her synes vi gjennomfører en store del av første omgangen på et veldig bra sett. Vi får jo kampen inn i den gata vi vil da, når vi tar ledelsen 1-0, og synes de begynner å ta ved litt i slutten av første. I andre gangen så får de det jo akkurat sånn som de ønsker når de skårer to mål innen det første kvarteret, og den siste halvtimen er dessverre alt for dårlig. Hvordan vil du oppsummere starten for Notodden? Starten har vært veldig varierende i forhold til de prestasjonene vi har hatt. Vi har hatt kamper som har vært periodevis på et bra nivå, og så har vi dessverre dotter for dypt prestasjonsmessig i andre perioder, som har gjort at vi har sluppet inn en del billige mål, da, sånn som vi ser det. Så varierende, men jeg er ganske trygg på at dette vil bli bra utover. Har du sett deg et mål for sesongen? At de havna jo høyt opp på tabellen i fjor, men vil du liksom ta steg enda videre? Ja, vi har målet for klubben og mentaliteten i klubben er jo at vi til enhver tid skal bli bedre. Så vi ønsker å gjøre det enda bedre enn det vi gjorde i 2018. Da var jeg under, så takk skal du ha, så lykke til videre. Takk for det.